España. Nosotros estábamos ocupando Sol, ocupando la plaza, yo estaba allí con mis alumnos, todo Madrid estaba colapsado. Se creó un campamento donde se daba información, se pensaba sobre la educación, sobre la economía, sobre el medio ambiente. Estábamos en pie de guerra y no pasaba nada. Durante dos días no pasaba nada en los medios de masas españoles. De hecho, tengo un profesor amigo en Estados Unidos, en la Universidad de California, que me mandaba mensajes de madrugada y me decía, oye Ángeles, ¿qué está pasando? Y yo decía, bueno, ¿cómo que está pasando? Dime tú qué está pasando. Y él me decía todo lo que les estaba llegando de información a través de las redes sociales, de la gente que estábamos en la plaza, cosa que no aparecía en los medios de comunicación, no pasaba nada. Bueno, cuando ya fue inevitable, porque era tan visible en todos los lados esa movilización tan grande que hubo en mi país, en ese momento los medios de comunicación españoles empezaron a dar pelo y detalle de todo lo que estaba pasando. Había cambiado la correlación de fuerzas. Nosotros éramos fuertes y nosotros éramos los que estábamos diciendo qué es lo que queríamos. Es más, yo recuerdo una asamblea en la que se acercaba un periodista del Mundo. Estábamos en plena asamblea y yo estaba tomando el acta de la asamblea y se me acerca y me dice, ¿me puedes pasar las notas que estás tomando? Le miré y digo, ¿perdona? Dice, sí, sí, es para luego dar información de lo que se está acordando en esta asamblea de comunicación. Digo, perdona, haz tu trabajo, quédate en la asamblea, implícate, haz tu trabajo. ¿Por qué yo pude decirle eso? Porque la mayor parte de mis compañeros no estábamos ahí dispuestos a que nos sacaran en la foto, a que dijeran, no, estábamos en otra cosa, para nosotros no era lo importante. Sabíamos con quién teníamos que comunicarnos, qué medios utilizar y lo que nos interesaba transmitir. Hubo una guerra en ese movimiento también contra los medios masivos. Contra los medios masivos. Y bueno, y ya voy acabando. Aquí simplemente es muy importante para todos estudiar cuáles son los protocolos de guerra mediática. Hace años que hice una investigación sobre el caso de Cuba, que por supuesto no se publicó, porque esas investigaciones no interesan publicarlas, y nosotros descubrimos que había un protocolo que seguían casi todos los medios masivos en esta guerra mediática. Por un lado, la simplificación, la exageración, la tergiversación, la parcialidad de las fuentes, el ocultamiento y, muy importante, el manejo de las emociones. Hay que manejar las emociones, que es el vehículo más importante para llegar al corazón sin que pase por el cerebro esa información. Aquí les traigo unos ejemplos muy interesantes de cómo, además, toda esta rapidez de las fuentes hace que las noticias falsas, las imágenes falsas, circulen a una velocidad sorprendente a través de los medios. Son solo unos ejemplos para compartir. Aquí apareció esa justificación de la emergencia humanitaria el año pasado, ¿no?, en el caso de Venezuela, pero realmente lo que era una foto de Colombia. Esto está lleno, es decir, las redes sociales se prestan muchísimo a toda esta contaminación. Yo lo llamo noticias tóxicas, esos pequeños venenos que, aunque luego se rectifique, te van quedando en el cerebro y te van, digamos, haciendo cambiar de idea aunque tú no quieras. Estos inundan las fuentes y, curiosamente, ahora los medios de comunicación masivos se nutren de las redes sociales. Las redes sociales son las que utilizan los medios masivos, y cuando se descubre que son noticias falsas, los medios dicen, ah, es que yo lo tomamos de una red social, a mí me informaron, me lo mandaron unos informantes, y rectifican. Pero el daño ya está hecho, porque ya todo eso se ha difundido generalizadamente. Bueno, también esta es muy interesante, ¿no?, de la represión, que en realidad fue en Chile. O esta me gusta muchísimo, porque son esas grandes manifestaciones en Táchira que en realidad eran catalanas. Y bueno, yo tenía amigos que estuvieron allí que bueno, felicitaban a un poco a los venezolanos diciendo, oye, ¿estáis también por la independencia catalana o qué? Así que, bueno, y ya, esta es la última. Y para terminar, detrás de esto también hay una reactivación de lo que yo creo que es una nueva Guerra Fría, pero en peores condiciones en las que estábamos cuando se desarrolló la Guerra Fría.
El comunismo sigue siendo el enemigo. Hasta tal punto es que, bueno, como ven ustedes, ese premio Nobel de Literatura que dio este país en el 2015 se lo da a Lesevich, hablando de las viejas heridas de la URSS. Este es un periódico del país de mayor tirada, El Generalista, donde dice que la escritora y periodista bielorrusa gana la más importante recompensa literaria del mundo. El jurado premia su labor de desmontaje de los totalitarismos y las utopías de la Europa comunista. Bueno, con esto finalizo hablándoles de que tengamos en cuenta que estamos en guerra, en un mundo en guerra, y los medios de comunicación son la parte fundamental de esa guerra. Gracias. Da skal vi gjøre oss klar for debatten, sånn at alle de spørsmålene dere har til Angeles kan tas sammen, sånn at det blir litt tid. Hører dere meg? Ja. Oi. Yes, da skal jeg starte med å presentere våre gjester. Og det er Joakim Møllersen, som er redaktør fra nettstedet Radikalt Portal. Han har en bachelorgrad i samfunnsøkonomi fra NTNU. Og så har vi Live Børje. Hun er programrådgiveren på likestilling i SAIH. Hun har en bred organisasjonserfaring og har blant annet vært utekoordinator for Solidaritetsbrigaden til lag i Chiapas. Og så har vi Eirik Wold, som er journalist, forfatter og samfunnsgeograf. Da kan vi innstarte med... Dere har 5 minutter for å presentere... Jeg vet ikke, kanskje vi starter med Joakim? Ja, hei. Tusen takk for invitasjonen. Kampen om sannheten er jo det her. Var jo temaet og titel for denne seksjonen. Jeg ble spurt om å snakke litt om objektivitet og mitt syn på media sånn generelt. Som sagt så er jeg jo redaktør for Radikal Portal, som ble startet for snart 5 år siden. Bakgrunnen for oppstarten og våres eksistensgrunnlag er jo nettopp at det eksisterte et vakuum i norsk media, spesielt på internett, for venstresiden som vi har sett på som våres oppgave å fylle. Og det er jo... ja, for å si det sånn, det er jo utifra en anerkjennelse av at du har et politisert medie.
Når det kommer til objektivitet og journalistikk, så er jo det et... så føler jeg det at det er et begrep som mange innenfor media bruker til å gjemme seg bak, enten eksplisitt eller implisitt via andre ting, som at, de unnskylder å ha gitt plattform eller stemme til den ene eller andre gjennom at man skal la alle stemmer komme til ordet, eller tilsvarsrett, eller den type ting. Ikke det. Det er helt ok at man har en del regler for hvordan media skal drives. Men hele det sløret av objektivitet som media ofte gir seg selv, det mener jeg er falsk. Jeg har aldri påstått og har vært en objektiv journalist. Nå er det jo kanskje litt klarere for meg enn når det kommer til veldig mange andre, men jeg mener klart det er best å si hva man står for, og så skal man selvfølgelig være ærlig og oppriktig og gi folk som blir angrepet en mulighet til å forsvare seg av den type ting. Men likevel, det er ikke noe poeng å gå rundt og late som man ikke har noen meninger om noe som helst. Den objektivitet eller bruddet med det kommer jo fram hver eneste gang en journalist skriver en sak. Man har et vell av kilder som man kan ta av, plukke av. Men man ender ofte opp vanligvis med en eller to, kanskje tre, i en sak. Og i tillegg til at du velger noen, så er det jo en like aktiv prosess at du utelater noen andre. Og det er jo noen kilder som brukes veldig mye, og andre som brukes veldig lite. Og det har jo selvfølgelig med litt journalisten, men kanskje mer redaksjon sin oppfatning av hva som er relevant, eller hvilken syn de ønsker å gi plattform til. De fleste som har jobbet som journalist forstår veldig fort at man jobber innenfor visse redaksjonelle prinsipper. Spesielt når man har jobbet i flere forskjellige type media. Det er i forskjellige prinsipper og redaksjonelle føringer som ikke i så stor grad blir fortalt. Du blir ikke gitt ordre om det ene eller andre, eller i den grad det skjer, så skjer det i ganske liten grad. Men det er ting som enhver journalist forstår, men det er ikke så veldig ulikt fra journalistikken til enhver annen arbeidsplass, at du har regler å forholde deg til, du har rammer for all frihet og rammer for hvordan du kan utøve profesjonen din. Men de redaksjonelle prinsippene og de rammene du blir gitt som journalist, det er jo den rådende ideologien, både innenfor den enkelte redaksjonen, men også innenfor samfunnet generelt. Vi kan komme litt inn på eksempler senere, og jeg har en annen som at Erik kommer til å gi en del. Men jeg mener det kommer helt klarest til uttrykk er når et land går til krig, hvor lite objektiv og hvor lite upartisk media er. Bare et enkelt eksempel er at når Norge går til krig, eller kanskje går til krig, er i ferd med å gå til krig, så jobber nesten alle redaksjoner i Norge under premisset at alt det norske politikere sier, spesielt når det kommer til grunngivelse, hvorfor vi skal bombe det ene eller andre tredje landet, så er det sant. Mens den personen som er president i det landet som skal bombes, alt vedgående sier blir stilt spørsmålstegnet.
bare for å ikke gjøre det her for langt, så tenkte jeg også at jeg skulle gå litt til det hun Angeles sier om media som konsern. Det som ligger til grunn er jo profittmotivet, og det er ganske viktig. At uansett om man går inn på de her mer spesifikke interessene som det ene eller andre eller tredje selskapet kan ha, så er det grunnleggende de aller fleste mediene i både Norge og verden har, for at de skal tjene penger. Sånn at media blir altså en kapitalkraft, og i sin natur står i et motsetningsforhold mot arbeid. Den klareste, hva skal vi si, motsetningen mellom høyre og venstre, det er jo den som går mellom arbeid og kapital. Hvis du har lyst til å se om en avis eller en TV-kanal er på høyre eller venstre siden, så kan du vente til neste gang det blir streik og se hvordan stiller seg der. Jeg husker da det var flygestreik i Norwegian, da hadde VG en hjemme hos reportasje hvor kona til Bjørn Kjos fortalte at han skrek seg i søvn. Han var så bekymret. Han var så lei seg. Han var så fra seg. Jeg vet ikke hvor mange hundre piloter som ikke fikk hjemme hos reportasje og deres hustruer ikke fikk lov til å fortelle sine tåredryppende historier. Men det er også det hun snakker om, Angeles, med manejo de las emociones, altså at du velger en side som du forteller en tåredryppende historie til, mens ikke til den andre. Jeg sier ordet videre, takk. Takk for å bli invitert til å være med og delta i en veldig spennende debatt. Mitt ståsted, altså i tillegg til at jeg har lang relasjon til LAG, så jobber jeg nå i SIH, Studenten Akademikernes Internasjonal Hjelpefond. Og vi er jo som LAG en organisasjon som ønsker å bidra til å bringe informasjon til Norge. Altså vi er en av de her sivilsamfunnsorganisasjonene, en av de stemmene som ønsker å bidra til å bringe informasjon fra de landene vi jobber i og har en relasjon med. Så det er liksom mitt ståsted, først og fremst. Jeg tenker jo at når vi ser på Norge, så er hovedproblemet her ikke på hvilken måte Latinamerika fremstilles i media, men at Latinamerika ikke fremstilles i det hele tatt. Jeg har fått tak i utkastet en artikkel som er skrevet til Mats Greger, Andreas Hetta, Eline Høeg, Roy Krøvel og Fredrik Låke. Og dette er blant annet ganske folk som er godt kjent med LAG. En artikkel som skal publiseres i en bok om kort tid. Som går inn på nettopp mediedekning til Latinamerika i Norge. Og ser på de siste rundt 15-20 årene, og vise at fra 2009, altså fram til 2009, så var det en viss økning i stoff fra Latinamerika. Etter 2009 så går det godt nedover. Og de kikket også på for å se om dette her er en trend som gjelder generelt, altså også andre regioner i verden utenom Europa og USA, og ser at det samme har ikke skjedd med Afrika. Slik at det er særlig Latinamerika som går ned. Og de ser også på hvilke tema som dekkes. På Latinamerika så handler det om sport, og så handler det om kriminalitet, katastrofe og politikk. Det som går på sport er stort sett, altså det er fotball, det blir fremstilt positivt. Vi har et positivt bilde til latinamerikansk fotball. Men når det gjelder kriminalitet, katastrofe og politikk, så handler det veldig mye om at myndighetene i land er inkompetente. Løsningen kan være at USA eller Europa kan gripe inn på en eller annen måte. Særlig på katastrofe, hvis det er nordmenn involvert,
jordskjelv for eksempel, som vi har sett nå i det siste, så er det alltid en nordmann. Hvis det finnes en nordmann der, så vil en nordmann være intervjuet. Og myndighetene sin kontroll og kompetanse blir fremstilt som dårlig til å håndtere katastrofer. Hvis det er kriminalitet, så er det også, særlig hvis det er nordmenn, eller kan også tema være nordamerikanere som er involvert, så blir det en nyhet. Og det står en del om narkokarteller i Mexico, og det skriver forfatteren at det handler sannsynligvis om at medieselskapene har er basert i USA, og da er Mexico interessant. Og så er det nyheter som på en måte blir kjøpt til store norske medier. Og politikk, selv de mest demokratiske landene blir fremstilt som politisk kaotiske. Er det fiendebilder, altså USA og Kuba, Argentina mot Storbritannia? Eller tenk et eksempel som ikke er nevnt i boka, men på en måte igjen da, når vi ser på fredsprosessen i Colombia, der historia for så vidt var mye på fredsprosessen, men ut fra for eksempel altså gjennom blikket til sjefsforhandler Dag Nylander, en norsk helt. Jeg sa jo at jeg jobber i SIH, og tenker at vårt ansvar, vårt bidrag, eller vår oppgave kan være å få fram noen av de andre historiene, få fram noen andre stemmer, andre bilder, og ikke de her veldig stereotype og enkle historiene. På et overordnet nivå så jobber SIH mye med å prøve å knuse myter, vise at verden går fremover, verdens beste nyheter, et prosjekt vi har. Og vi ønsker å vise alternative stemmer. Vi ønsker å vise et nyansert bilde, vi ønsker å vise strukturelle sammenhenger. Og vi bruker våre partnerorganisasjoner som kilder. Og vi ønsker å fortelle av det som våre partnerorganisasjoner synes er viktig. Ikke bare det som er viktig sett fra oss, men det som de ser på som viktig. Vi har samarbeidsprosjekter i Nicaragua, på Atlanterhavskysten, i Colombia og i Bolivia. Og da er det ofte nyanser, og ofte så er ikke ting riktig så svart og hvitt som det store bildet som ble tegnet her tidligere viser. Og vi har jo lang historie med å samarbeide med organisasjoner på Atlanterhavskysten, Nicaragua for eksempel, og med urfolksgrupper, som gjerne... Så det er jo eksempler både der og i andre land, for eksempel som Guatemala, der urfolksgrupper gjerne har havnet litt i kryssilden mellom, altså høyre, hvis man tenker tradisjonell høyre-venstre, ja, tenker samfunnet i en tradisjonell høyre-venstre oppdeling. Da. Så kan jeg tenke at av og til for oss så er det... Det er ikke så lett å si hva er egentlig sannheten. Vi ser tilbake på liksom overskriften for seminaret her. Hva er egentlig sannheten? Og særlig når altså, vi baserer oss veldig mye på samarbeid med partnere som vi har et langt samarbeid og et tillitsforhold til. Og hvis de sier at virkeligheten sett fra dømmer ståsted kanskje er litt annet enn ting som blir formidlet andre steder, altså ikke i norske medier, men i andre medier, så... og i radikale medier, så er det av og til ikke, bildet er ikke så enkelt, bildet kan ofte være ganske komplekst. Ja, og så er det jo selvfølgelig ikke nødvendigvis så lett å nå ut. Det er ikke så lett å få, selv om vi har våre egne nettsider, vi har sosiale medier og slike ting, men vi er jo ikke et mediebyrå. Jeg kan godt komme tilbake litt mer til mer konkrete utfordringer med å nå fram senere i debatten. Ja. Jeg kan jo da snakke for meg selv som freelancer, så har jeg på en måte vært en del både av den journalistikken som er produsert om Latinamerika i Norge, men også egentlig i tillegg til å være en som utøver den journalistikken selv, så også en kritiker. En del av debatten om denne journalistikken og om tema.
Så jeg var jo så heldig å komme på banen som journalist i den perioden som det ble nevnt før her, med litt statistikk om hvor mye journalistikk som faktisk produserer om Latinamerika. Jeg begynte altså i den perioden hvor det var på vei opp, og det var faktisk en ganske voldsom oppgang. Jeg skrev mye om Venezuela i den epoken, og da økte, nå har jeg ikke det nøyaktige tallet i hodet, men det økte med mange antall artikler om Venezuela, økte med flere tusen prosent i norsk presse de årene etter at Chavez kom til makta. Og også Latinamerika generelt ble stadig mer omtalt, og det var stadig større andel av de artiklene som handlet om Latinamerika, som handlet om politikk. Min interesse begynte med en artikkel i Aftenposten den 13. april 2002, hvor da Venezuela plutselig var utover hele forsiden på Aftenposten. Og da handlet det ikke om det som tidligere var det eneste Venezuela var kjent for, som var verdensmesterskap i misser og Sør-Amerikas dårligste fotballag, men det var om politikk, og det var altså at den daværende ganske nyvalgte president Chavez var blitt slept ut av presidentpalasset av militæret, og Aftenposten dekka det som en folkets seier, folkets protest, dette militærkuppet. Og det lederen for Venezuelas NHO, Fidel Camara som det heter, Pedro Carmona Estanga, som ble selvutnevnt diktator. Han ble omtalt i faktaboks som diplomatisk problemløser, mens Hugo Chavez ble presentert i sin faktaboks som populist og kuppmaker. For de som ikke kjenner sånne detaljer, i journalistikken så er liksom faktaboksene det, er det ene stedet hvor subjektive meninger på ingen måte skal penetreres. Altså det er et jernforsvar, den boksen der, den er et rakettskjold mot subjektivitet, skal være. Men det fungerte altså ikke spesielt bra når det gjaldt et sånt tema som Chavez og Venezuela. Så det var måten jeg ble interessert, og siden så begynte jeg å dekke Venezuela selv, og bildet har jo ikke vært så, altså jeg har solgt reportasjer om dette her til Dagens Næringsliv, som på mange måter, alt fra Klassekampen til Dagens Næringsliv, som på mange måter er det norske ekvivalent til Financial Times. Så det har jo vært plass til ulike meninger, vil jeg si, til en viss grad, men hvis du ser på totaliteten av det, så har den politiske skjevheten vært helt ekstrem. Og det gjelder ikke bare Venezuela, men det gjelder alle latinamerikanske land, hvor det er veldig enkelt å etablere en årsakssammenheng med at hvis en regjering i Latinamerika er venstreorientert og til en viss grad ikke forholder seg til USAs diktater, så er den regjeringen kontroversiell, og ofte så ser sånne vanlige nyhetsartikler, de begynner å få litt sånn sint leserbrevaktig preg, som vanligvis nyhetsartikler ikke har, altså med subjektive politiske resonemanger midt inne i artiklene og sånt, som altså ligner mer på kronikker og debattinnlegg enn det ligner på nyhetsartikler. Sånne bisetninger med karakteristikker og adjektiver, selvfølgelig negative adjektiver og sånt nå. Så det har vært veldig tydelig. Så er det veldig forskjell fra ulike medier hvilke tabuer man har, da. Jeg har jo jobbet både i norske medier, men også i internasjonale medier. Den siste tiden så er det sånn, hver gang jeg blir ringt og blir bedt om å kommentere som sånn ekspertkommentator, fordi jeg har skrevet bok om en søla og sånn, så det jeg blir bedt om er å kommentere, ja, har de begynt å, jeg har hørt at de har begynt å spise kjæledyrene sine i Venezuela. Kan du fortelle litt om det? Nå er det bare negative nyheter jeg blir bedt om å kommentere, og jeg kommenterer gjerne de. Jeg har jo et mer kritisk syn på Venezuelas økonomiske politikk enn mange andre sikkert her. Så jeg kommenterer gjerne det også, men så ser jeg også den tendensen som er nå, og dette her er egentlig ganske allmennyttig, det er bruken av ordet konspirasjonsteori, som i Vesten, jeg tror spesielt i Norge, er et sånt enormt tabu som folk er veldig redde for å få det stempelet, folk er livredde for å få det stempelet. Og stadig vekk så har Chavez og Maduro, de får liksom det ordet klistret på seg, hvis de beskylder USA for noe, så er nyheten, det er noen gærninger i Latinamerika med bart og uniform som er helt klinsprø og forteller konspirasjonsteorier om USA. Da er det nyheten, altså at de egentlig er sprø. Det er sånn det blir pakket inn.
Mens når for eksempel VGs ekspert, altså VGs egen journalist på redaksjonelt hold skriver at det var antagelig så var det en såkalt false flag operasjon nå nylig, hvor da Venezuelas regjering iscenesatte et fake militærkupp mot seg selv, hvor flere folk ble drept, men dette her var bare et skuespill igangsatt av regjeringen. Det er jo en ganske vill konspirasjonsteori, men da gjelder ikke det begrepet, det gjelder ikke det ordet. Så det kan man trykke, da er det greit med konspirasjonsteorier hvis det handler om sånne folk. Mens når for eksempel en latinamerikansk venstrepolitiker, eller for seg en diktator i Midtøsten, beskylder USA for noe, så kommer automatisk stempel konspirasjonsteori. Det er ganske interessant å se at for eksempel VG hadde jo tatt seg bryet med å, enten VG eller det nyhetsbyrået som leverte til VG, hadde tatt seg bry med å telle hvor mange ganger Chavez hadde, eller Maduro hadde beskyldt USA for inngripen, ulovlig inngripen i Venezuela, og gjort en liksom sånn svær greie over hvor gale de var som gjentok det så ofte. Men så hadde de for eksempel ikke tatt seg bry med å sjekke enkelt tilgjengelige dokumenter fra WikiLeaks, som viser hvor amerikanske diplomater selv beskriver den massive og ekstremt aggressive og selvsagt ulovlige formen for innblanding som USA har bedrevet under hele Chavez-regjeringen, og som det ikke er noen grunn til å tro at de har sluttet med nå heller. Men det har aldri blitt rapportert, selv om det altså finnes helt klare beviser på det, som er ganske enkelt tilgjengelig. Jeg skrev en bok nylig om, reklamerer litt for den, om Ecuador, basert utelukkende på dokumenter fra USAs ambassader, altså WikiLeaks-dokumenter, hvor amerikanske diplomater selv beskriver sin egne former for inngripen. Først og fremst i Ecuador i den boka, men jeg tar også opp Venezuela og Bolivia. Og det er ganske massivt, og det har aldri blitt omtalt. Norske medier, jeg tror utenom en artikkel jeg selv skrev en gang, så har norske medier aldri omtalt dette rikholdige dokumentasjonen, til tross for at det har blitt skrevet flere tusen artikler om Venezuela og forholdet til USA. Også litt om, hvis jeg har et minutt igjen, ja, litt om hvordan det funker med media i Latinamerika, for jeg har jo også, det går ikke an å leve som ble nevnt her, det går ikke an å leve som utenriksfrilansjournalist i Norge nærmest, så jeg har også jobbet litt for latinamerikanske medier, og jeg skrev altså den boka her for et latinamerikansk forlag og avishus, og en av de interessante tingene som jeg fant i de ambassadedokumentene var at USAs ambassadør beskrev Ecuadors private medier som politiske instrumenter for den økonomiske eliten, som bruker dem til å angripe Correas venstreorienterte regjering, fordi de frykter hans økonomiske reformer. En veldig straightforward budskap om hvordan de mediene er. Dette kunne hun selvfølgelig aldri sagt offentlig, men hun skrev det i et hemmelig dokument, som jeg altså er tilgjengelig i WikiLeaks, som er i den boka her. Men, og det fikk jeg liksom føle litt på kroppen, fordi nylig hadde man et valg i Ecuador, hvor en som skulle være, presenterte seg som Rafael Correas arvtaker, Lenín Moreno, vant, men som siden har tatt en drastisk dreining til høyre. Og så gjorde jeg en undersøkelse med WikiLeaks dokumenter om han, og hans øverste, så fant jeg ut at han som nylig var utnemt som mediesjef i Ecuador, han viser seg å ha vært en USAs informant. Så han styrer nå de offentlige mediene i Ecuador. Så skrev jeg en artikkel om dette her, og det var jo til tross for at jeg på en måte var mediestjerne i Ecuador i en kort periode da jeg hadde skrevet den boken her, var overalt i media og sånt nå, så var det plutselig ingen ville publisere den artikkelen der. Og forklaringen var ganske enkel, at når de private mediene, de var jo aldri interessert i utgangspunktet heller, selvfølgelig, og de var ikke interessert nå heller, for nå har Ecuador fått en president som forholder seg til, som er lydig til de økonomiske elitene, vennlig innstilt til de økonomiske elitene, og siden han har en sånn orientering, så har også de offentlige mediene overtatt av den typen tenkning, så da kommer ikke det ut, den type tenkning, noe sted. Men det interessante er, da skal jeg avslutte, er at mengden kritikk latinamerikanske regjeringer får for påstått mangel på ytringsfrihet, den er ganske nøyaktig motsatt, invers proporsjonal med mengden ytringsfrihet som det faktisk er. Fordi den perioden hvor det var på moten, de regjeringene som har blitt kritisert, da var det alltid offentlige medier på venstre siden som støtta regjeringen, etter mitt syn alt for
alt for subjektive, men de var på den ene siden, og private som støtta høyreopposisjonen på den andre, eller som var del av høyreopposisjonen på den andre siden. Men da hadde man i hvert fall to ulike versjoner å velge mellom, men når høyresiden vinner tilbake den politiske makten, så vinner de også tilbake kontroll over de offentlige mediene, og da finnes det bare en eneste versjon av virkeligheten. Men av en eller annen merkelig grunn så slutter da instant alle menneskerettighetsorganisasjoner og medier og politiske partier å bekymre seg for ytringsfriheten i disse landene. Sier jeg takk for denne gang. Da har vi en del spørsmål som handler litt om hvilken sannheter forteller media og hva ligger bak disse. Men jeg tror dere alle har svart at det finnes ikke noe objektivitet innenfor media, og at alle forteller et eller annet, eller i hvert fall når det gjelder massemedier, så er det en agenda og interesser som ligger bak disse, særlig når det gjelder Latinamerika. Så da har jeg lyst til å spørre dere, hvilke sannheter velger vi å tro, og hvordan påvirker det våre, altså vår kildekritikk? Fordi som en organisasjon som formidler informasjon, så er vi nødt til å selvfølgelig hente informasjon. Men altså, hva gjør for eksempel at Telesur er mer troverdig enn BBC når begge to har interesser bak informasjonen de formidler? Jeg har lyst til å starte. ¿Ya? Bueno, a mí me sorprende mucho que se hable de la verdad en esos términos tan absolutos. Me parece que la verdad es algo religioso, tal y como lo has planteado, cuando dices creer o no creer. No. Se trata de argumentos, de datos y de cómo nos posicionamos frente a esos datos y qué datos elegimos y qué datos ocultamos. Yo creo que la verdad es también una construcción, eso no quiere decir que sea relativa para nada, pero esa verdad está en función de esa correlación de fuerzas que hay detrás. Así que simplemente quería hacer ese comentario sobre la pregunta, ¿no? Cuando se hablaba de los medios alternativos como Telesur o pues esos medios alternativos, bueno, diferentes, ¿no?, a los discursos generalizados, no vamos a llamarlos alternativos, sino diferentes a los discursos de los medios masivos que controlan la información a nivel mundial, esos medios, las noticias que dan corresponden a realidades distintas y a intereses distintos. Los medios de comunicación, como nos decían los compañeros, no son objetivos ni neutros, pero tampoco la verdad o lo que llamamos verdad ni es objetiva ni es neutra. Corresponde a una correlación de fuerzas y a una posición política que se adopta. Y quería intervenir también comentando lo que señalaban los compañeros, ¿no?, sobre qué noticias aparecen y qué noticias no. El tema de la espectacularización. A medida que los medios necesitan vender una mercancía y, como decía el compañero, necesitan ganar dinero, eso también les impone determinadas formas de dar una noticia. No es solo qué noticia se da, sino cómo se da la noticia. Cada vez más estamos acostumbrados a que las únicas noticias que aparecen son aquellas que son capaces de atraer la atención de las audiencias, porque los medios no realmente no venden información. Lo que los medios venden es a nosotros mismos, están vendiendo audiencias a empresas de energéticas, a empresas de guerra, están vendiéndonos a nosotros. Así que tienen que conseguir que captarnos y llevarnos a ese medio por encima de otros. Así que eso es muy importante, saber el cómo de los medios de comunicación, no solo el por qué, sino también cómo están operando hoy en día. Ja, hvordan velge nyheter? Det er jo et velkjent fenomen, confirmation bias. Jeg vet ikke om det finnes et godt norsk ord for det, men at man, menneskesinnet er skapt sånn at man har lettere for å tro på en nyhet eller en bit med informasjon som stemmer med de oppfatningene vi har fra før.
Og det synes jeg det er et veldig viktig prinsipp å ha i bakhodet. Som journalist så tenker jeg på det hele tiden. Altså, ok, det her passer med akkurat det jeg synes, og som jeg er opptatt av for tiden, men det er akkurat de nyhetene, det er akkurat de informasjonstypene du skal være ekstra på vakt med. Men når det gjelder å være en... Når det gjelder hvordan på en måte venstre sier, eller en organisasjon som LAG, som ønsker å få fram et alternativt budskap på et felt hvor den store, hva skal man si, politiske og offentlige debatten er så ekstremt dominert av en diskurs som er så uredelig og så ensidig og så lite faktabasert, og som har en så klar agenda. Så er det også et poeng å ikke, så kan det like gjerne være et poeng å ikke være for redd. Altså, jeg ser tendenser til det også, det motsatte av confirmation bias på en måte, at man er redd for å si det man mener. Jeg tror det er like vanlig på venstre, spesielt her i Norge så ser jeg at det er ganske vanlig. Kanskje ikke akkurat i LAG, men generelt på norsk venstre side. Har blitt mer og mer redde for å bli stemplet for diverse ting og sånt da. Så det er kanskje spesielt for Norge. Men så det gjelder å ha tro på det man sier også, og så gjelder det å, tenker jeg, at et like viktig spørsmål er hvordan endrer man den politiske, den offentlige debatten i noe. Og da er det et viktig prinsipp, og så tror jeg det som ble nevnt i innledningen, som jeg likte veldig godt, var rett og slett å se på mediers eierskap. Det er man veldig redd for å gjøre i Norge. Det er ingen som gjør. I den grad noen på venstre siden kritiserer mediene, så sier man at det er, noen er ideologiske, at en journalist er ideologisk, eller man sier at det er for tabloid, men man peker aldri på interesser. Og nå sier ikke jeg at norske medier, spesielt norsk innenriksdekning, synes jeg er ganske bra, veldig mye bedre enn norsk utenriksdekning. Så jeg vil ikke liksom si at journalister og medier er et mekanisk uttrykk for deres eieres interesser. Men det er en ganske klar korrelasjon mellom de eierinteressene og ofte, og den redaksjonelle linja i en del spørsmål. Og når man ser hvor langt høyresiden har kommet ved å kritisere mediene, og da har de tatt tak i at journalistene flest er på venstre siden, stemmer SV, Sosialistisk Venstreparti, og den slags, og Arbeiderpartiet, og veldig få journalister stemmer Høyre og FRP. Hvis jeg hadde sett på eiersiden, så tror jeg bildet hadde vært helt annerledes. For hvor mye har det å si om han journalisten som blir satt til å skrive den tåredryppende historien om hva eierne av Norges av et privat flyselskap føler når det er blitt streik? Eller hva den journalisten som må skrive om at nå spiser de hunder og katter og flamingoer i Venezuela, som har fått beskjed om at det skal han skrive en artikkel om. Hvor mye har det å si om den journalisten der egentlig stemmer SV? Det har jo ingenting å si. Så jeg tror at det er kanskje lurt om folk på venstre siden faktisk begynner å pirke litt borti det med medieeierskap. Fordi at jeg tror at mediene i Norge er, altså det er såpass... Det er mye redelige folk, ordentlige folk i norske medier, og de er følsomme for kritikk, og om de ikke er ut fra samvittighetshensyn, så er det i hvert fall ut fra salgshensyn, at hvis de ser at hvis de får en sånn kritikk som rammer på en sånn måte at de føler de mister de segmentene som er på venstre siden, som mister tilliten fra de segmentene, så vil de faktisk prøve å gjøre det godt igjen. Altså de vil prøve å holde på den markedsandelen. Som ikke annet av rene markedshensyn, så tror jeg at venstre kritikk av mediene er lurt og effektivt. Ikke bare for venstre siden, men generelt fordi det vil gjøre mediene bedre. Fordi nå for tiden får de så innmari mye kritikk fra høyre siden, og det er tydelig at de lar seg påvirke av det. Så vil jeg gjerne si hold det litt under 2 minutter, så vi får tid til å engasjere publikum også. Nå jobber jo ikke jeg som journalist og ikke i et mediehus og ikke som freelancer eller noe slik, så jeg tenker at der jeg på en måte sitter daglig, hvem der jeg velger å stole på, så vil det ofte være altså våre
samarbeidsorganisasjoner, organisasjoner som vi har et langt, en lang relasjon til, vi har et tillitsforhold, og vi vet omtrent hvem de står i, sine, i sin kontekst, i sine land. Og så prøve å, å formidle det videre, det som, som vi tenker at har potensial for å, eller det som bør bli hørt da. Med sosiale medier, altså både med, altså med særlig med Facebook, så er jo veldig, nyheter kommer veldig lett. Og det blir jo for eksempel masse nyheter om ting som skjer i Colombia, som er ganske urovekkende, som ikke kommer i norske medier. For eksempel en massakre for cirka en uke siden i Tumaco, Nariño. Der var det 5 personer som ble drept. Når FN og flere andre var inne etterpå for å verifisere det som hadde skjedd, så ble de også skutt på. Så det er ganske altså, ekstreme ting som skjer, som ikke kommer i media i Norge. Det jeg synes av og til at er litt slik vanskelig, eller interessant i en slik debatt som vi har i dag, er at jeg tror at ofte så er det ting, vi snakker om ting på veldig makronivå. Hvem er det som har, altså jeg er helt enig i at maktanalyser er viktige, og hvem er det som har makt, og hvem er det som faktisk har interesse til at de og de nyhetene blir, kommer opp. Så er ting på makronivå, og der jeg har jo også en bakgrunn i lag, og ser at USA har en viktig, spiller en veldig viktig rolle i Latinamerika. Men samtidig så skjer det ting på mikronivå som ikke nødvendigvis, liksom, det er ikke alt som henger sammen med den store historien med liksom høyre og venstre, eller USA og altså den gamle todelingen til verden. Og det er jeg enig i, jeg tror det kom innledningsvis fra Angeles, at man må passe på at informasjonen ikke blir anekdotisk. Altså at den faktisk har rot i en større politisk analyse, i en maktanalyse. Men samtidig så må jeg tenke at vi må passe på også at vi ikke på en måte tek vekk, hva skal jeg si på norsk, altså agency, eller tek vekk forståelsen til, eller respekten for at organisasjoner eller kilder og har en sann virkelighet å fortelle om, som ikke nødvendigvis, nødvendigvis, selv om den ikke nødvendigvis passer inn i det store bildet. Jeg synes av og til når vi diskuterer at vi tek vekk, når vi ser bare det store bildet, så anerkjenner vi ikke at ting ikke er svart og hvitt. Vi er på en måte med å bygge under, opp under en veldig like, todeling, veldig dikotomisering til hvordan verden ser ut. Og det er faktisk ofte slik at ting er ikke helt svart og hvitt. Bolivia, som er et land som vi har samarbeidet med lenge, der vi har lange relasjoner, så ser vi at våre samarbeidspartnere var veldig positive til Evo Morales i begynnelsen og ganske lenge, men at de begynner å synes at dette blir veldig vanskelig, og de synes fortsatt, jeg tror de fortsatt synes det er vanskelig hvem de skal stemme på. Det er ikke slik at de er imot, men de ser også problemer med det som er nå, og den nyanserte debatten synes jeg ofte at det er veldig vanskelig å, egentlig var det vanskelig å forstå, men det er også vanskelig å formidle. Og det er vanskelig å si hvem er en god og hvem er en onde. Det er mye lettere i Colombia å si hvem er en god og hvem er en onde. Men i land som Bolivia, som Venezuela, som Nicaragua, så er det fortsatt slik at det er vanskelig å, det er vanskelig å putte alt inn i en slik veldig svart-hvit virkelighetsforståelse. Og det tror jeg at lag, det er noe som lag og synes er vanskelig, og det er interne debatter i lag og i Latinamerika-miljøet i Norge. Men jeg synes det er viktig å få opp den dimensjonen, da. Jeg tror det var Karl Marx sitt favoritt uttrykk på latin fra han var en ganske liten gutt. Det var «de omnibus dubitandum». Det betyr «tril på alt», sånn omtrent. Det tenker jeg er en ganske greit utgangspunkt å ha, uansett hva du leser. Inkludert alt av aviser og det som kommer fra TV-skjermen. Nå er det også mye sannhet i det som blir sagt her, at for det om man kan se på aviser og mediehus som det er noen andre, så er det mennesker som jobber der, og en av de mest undervurderte, men mest effektive formene for aktivisme som finnes, det å skrive e-poster til journalister.
Det må dere gjøre, hver og en av dere der. Les dere en sak som har feil i seg, eller som er veldig skjev. Det står nesten bestandig e-postadressen til journalisten. Skriv en ordentlig, saklig og hyggelig e-post til vedkommende, og får den en e-post fra deg og fem fra vennene dine, og det her skjer et par ganger, så lover jeg at den journalisten kommer til å tenke bare, muligens har de et poeng, for journalister har det til felles at de er ikke eksperter på noe som helst. Og det er de, og det er de fullstendig klare over, altså. Man vet det. Man vet ikke så mye om, ok, en av dagen skriver om Saudi-Arabia, neste om Venezuela, og den tredje om Kongo, ikke sant? Det er ingen som er eksperter på alt det på en gang. Nå er det jo selvfølgelig det som han Erik sier om venstrekritikk av media. Jeg leste en ganske trist spørreundersøkelse som viste den generelle tendensen i Norge er at jo lengre til venstre du kommer, jo mer stoler du på de store mediene. Du måtte faktisk, det var jo etter partiskalaen, SV var liksom, de som stemte SV var de som stolte mest på media. Du måtte over til Rødt før det liksom ble litt mindre. Men, liksom, men Rødt-velgere stoler mye mer på media enn hva FRP-velgere gjør. Og jeg mener at det kommer av at du bare har dyrket en enorm naivitet på venstresiden til hva det er media er. Og det ser man også i organisasjonslivet. Her mener jeg faktisk at lag er en av de bedre, men du ser veldig mange i organisasjonslivet, for eksempel ta liksom Palestina-komiteen eller noe sånt, hvor liksom, de har hatt en fin måned hvis de har fått en kronikk på trykk i Aftenposten. En kronikk hvor de får uttrykket et tomt skall av det de egentlig er, fordi Aftenposten driver flikker av på meningen deres, for de kan selvfølgelig ikke ha noe som helst radikalt på trøkk hos seg. Og på den måten, og hvis vi dyrker det, altså, Aftenposten er en konservativ avis. Det er en høyre avis. Det kommer aldri til å bli noe annet. Og selvfølgelig, det er jo greit nok at de har lyst til å trøkke noe av Palestina. Palestina-kongen er bare et tilfeldig eksempel her, altså, men trøkke noe av dem, men greia er at Aftenposten kommer aldri til å være en mediekanal som kommer til å fremme sånne type organisasjoner sin agenda. Bestandig, hvis de skal ha noe av Palestina-komiteen, så er du sikker på, kan du være sikker på at de kommer til å ha ti artikler hvor det motsatte synet dominerer. Og hvis vi bare sammenligner oss, vi skal ikke gjøre det for mye, men hvis vi sammenligner med hva ytre høyre har gjort i Norge, i Sverige ikke minst, men utover hele Europa, de har skjønt det her. De har dyrket sine egne mediekanaler nå i omtrent 20 år. Og hvis man tar en titt, rundt, de har gjort det med en enorm suksess. De har dyrket sitt eget narrativ. De har blitt selvsikre ideologisk. De har skapt sin lille armé, etter hvert ganske store armé, av folk som kjenner deres historie inn og ut, og vet nøyaktig hva det er de sier, fordi at de har hatt som hovednyhetskilde et medium som er trofast mot deres egne idealer. Mens vi på venstre siden har underlagt oss, dessverre underlagt oss, de store mediehusene sine regler for hvordan vi skal drive på med politikk. Og det er selvfølgelig fullstendig ødeleggende, og det et oss opp fra innsida. Og det mener jeg er en viktig del. Ikke, det er ikke den eneste del, men det er en veldig viktig del av den ideologiske krisen som venstresiden i Norge og i hele Vesten står oppe i. Jeg synes det var en veldig interessant ting å legge i, som kunne trekkes til det du sa i sted, med at venstresiden er ofte redd for å si ting, og da kan man se kanskje hvordan konservative medier har faktisk fått til å legalisere, altså bli... det er sånn...
hvordan, hva kalles det ordet for noe, men det å legitimisere deres, deres måte, diskurs da. Og så er vi i Venstre sin da redde for å utfordre det, fordi vi blir da truffet tilbake med sånn, ja, men dette er sånn det er, fordi det er sånn samfunnet tror på. Og da må vi på en måte holde oss til de masse mediene for å si, ja, ja, men da skal vi prøve å komme med det vi også har lyst til å si, eller etablere innenfor samfunnet gjennom dem, i stedet for å skape våre egne alternativer. Og det har også veldig mye å gjøre med det du sier, eller det du sa i sted, med makt. Altså hvordan har de klart å erobre disse strukturerne, sånn at vi må, eller ofte så befinner vi oss ganske... Fanget. Ja. Jeg plutselig tenkte på spansk. Så da, men igjen, som en organisasjon som driver med min informasjon, altså, hvilke kriterier burde vi ha etter deres mening? Altså, hvordan skal vi håndtere, og det du sa akkurat om svart og hvitt, når vi jobber med, ofte i land hvor vi ser at det finnes gråsoner, men vi kan, altså, hvordan tar vi altså, den informasjonen og lager det akkurat den scenen der, men at dette her, denne regionen her, er faktisk grå, og ikke svart og hvitt som medier forestiller. Ingen steder er svart og hvitt, egentlig. Det er det første jeg vil si. Altså, overalt er det å gode, operere med gode og onde i det hele tatt. Det er nok ikke et bra utgangspunkt. Men så er det sånn at i noen tilfeller så er det, så er det hovedaktører og hovedmotsetninger, hvor det er ganske lett å se hvem man identifiserer med det man selv mener er det gode, altså i dette tilfellet her sosial rettferdighet og demokrati og menneskerettigheter. Men aldri er det jo svart-hvitt, så det er jo lurt, og det, egentlig er det jo nesten viktigst der hvor man ikke har de stedene som man ikke ser på som så helt grå, så er det jo det er nesten der det er viktigst å være obs på at man må sjekke kilder, man må holde seg med kilder som mener andre ting enn det man mener selv. Den generelle hovedregelen, etter mitt syn, er ganske enkel, og det er hold deg alltid med et bredt spekter av kilder. Og du behøver ikke å gi slipp på dine hovedstandpunkter og verdier for det. Og du kan gjerne hierarkisere troverdigheten til kildene og ta i betraktning at de kildene som man kanskje ikke liker representerer noen interesser, men du skal likevel alltid lese det og følge med, og så der hvor du finner på en måte motsetningspunkter på konkrete ting, så gå inn og sjekk så godt du kan de konkrete tingene. Jeg tror ikke det er noe mer hokus pokus løsning enn det, enten man er journalist eller politiker eller jobber i organisasjonslivet. Jeg vet ikke om jeg har noe svar på det egentlig, men kanskje et lite paradoks. Jeg tror også at for organisasjoner så er det av og til vanskelig å skape oppmerksomhet for historier som ikke passer inn i vår hovedhistorie. Og kanskje derfor er det vanskelig å få på en måte plass til meg i egne kanaler, eller å bli sett og forstått hvis en prøver å fortelle en historie som ikke passer med liksom store overordnede narrativet. Og det tenker jeg at vi må passes litt for, det var kanskje litt det du var inne på, det med venstre sida og kritikk og så det er et lite paradoks som jeg tenker at vi må være oppmerksom på. Ikke for å gjenta meg selv, men jeg tror altså at venstresiden er fullt kapabel til å skape sin egen medievirkelighet. Det er en enormt, enormt viktig det er en enormt viktig del av politikken som vi bare har gitt fra oss. Og hvis du ser også på norsk mediehistorie, så har vi en veldig fin og rik historie av media som har vært viktig og som har vært god, som har representert arbeiderbevegelsen og andre deler av venstresiden opp gjennom historien. Men da partipressa i Norge døde ut,
så har vi alle levd under, under illusjon av at, Aftenposten er en nøytral avis, og Klassekampen, siden de heter Klassekampen, ikke er det. Jeg vil jo påstå at Klassekampen i større grad er en nøytral avis enn hva, enn hva Aftenposten er. Men som sagt, det her er, det er et nytt fenomen på venstresiden, det at man ikke tar mediekampen. Det her er noe som har vært en viktig del av den ideologiske diskusjonen historisk sett på venstresiden. En av nyvinningene til strategiske nyvinningene til Lenin var jo nettopp måten å tenke medie på, altså for og det er jo nå 100 år siden, eller i hvert fall 100 år siden han vant sin store seier, men ikke sant? Så jeg tenker, og da kan du også, nettopp når du skaper dine egne mediekanaler, da blir det også plutselig, da skaper du et rom for de nyansene som du ikke har når du hele tiden må operere på fienden, eller i alle fall en ikke-vennlig bane. Fordi at når du er i ditt eget rom, når du er trygg, da kan du diskutere de tingene. Da kan du diskutere negative sider ved et prosjekt som du egentlig støtter, uten å være redd for at det er det som blir blåst opp, uten å være redd for at du skal bli tatt til inntekt for noe som du absolutt ikke står for. Så det tenker jeg. Man kan peke på lag, og selvfølgelig, men lag er en liten organisasjon, men jeg mener at det her er et kollektivt ansvar for venstresiden, som man har fullstendig neglisjert i noen ti år i Norge, og det er på høy tid at vi gjør noe med det. Sí, yo quería decir que a veces pensamos en los medios de comunicación, incluso en los medios alternativos, separándolo de lo que es la organización social, la movilización social. No podemos pensar en un medio de comunicación que sea coherente, que se aproxime a la construcción de la realidad, si se pierde la conexión con la movilización social, con los debates. Yo no creo en un periodista ni en un medio de comunicación que no sea también un militante de la justicia, de la verdad, de la igualdad. Y en esa medida, yo creo que la izquierda, en ese sentido general, ha retrocedido muchísimo porque nos hemos desvinculado de la militancia, de las luchas. Nos hemos convertido en observadores de las luchas y nos situamos en quienes nos aproximamos a decir mejor la verdad, peor. Y yo creo que eso es un error. O sea, si queremos pensar en una comunicación alternativa, tenemos que pensar en que nosotros somos parte de la construcción de esa realidad diferente. No somos ajenos, los periodistas, los investigadores, los académicos, a la realidad en movimiento, en construcción. Y eso ha pasado en la academia. Yo lo veo desde la universidad donde trabajo, donde los investigadores, los profesores, los académicos nos hemos distanciado de la realidad. La realidad se ha convertido en un objeto de investigación. En la medida en que hemos dejado de militar en la realidad, también estamos haciendo un mal trabajo, no estamos contribuyendo, estamos siendo diletantes, ¿no? Y hay mucho de eso. Por otro lado, yo quería señalar también como una carencia muy, muy importante, y es el tema de la educación, el tema de la formación para los medios. Nos enseñan a leer en la escuela, pero nadie nos enseña a leer las noticias, a leer los medios de comunicación. Yo creo que desde la izquierda una tarea fundamental es no solo trabajar en construir la realidad que nos venden los medios masivos, sino el ir construyendo herramientas a disposición de la gente que sea capaz por ellos mismos de saber qué nos están diciendo los medios y hasta qué punto se les puede creer o no se les puede creer. Yo siempre hago, en el foro que hubo en Bruselas hace un par de años, yo insistía con Michel Colomb, que es uno de los analistas que tienen también un medio, en esa necesidad de hacer talleres de formación en la militancia para leer los medios de comunicación, para leer las imágenes.
si nosotros conseguimos tener una población crítica, con un pensamiento crítico, estamos garantizando que no vayan a ser, a caer, a ser objetos de manipulación por parte de los medios. Y yo creo que eso es fundamental. Tenemos que dotarnos de herramientas de análisis crítico. Antes existían, porque existían organizaciones y existía el debate en, dentro de las organizaciones, en la calle, en la gente. Todo eso ha sido mediado por las nuevas tecnologías. Ya nadie conversa ni siquiera de política. Ahora se chatea. Puedes estar al lado de alguien y mándame un tuit. ¿Cómo que te mando un tuit? Vamos a quedar para hablar y analizar el problema. Entonces, eso nos ha hecho también retroceder en esa capacidad de tener un pensamiento crítico que nos proteja. En este momento, lo que necesitamos es protegernos de los medios de comunicación. Y los periodistas tienen que, periodistas comprometidos como vosotros y desde las organizaciones, tienen que emprender esa tarea como un objetivo. Y simplemente una pista, un compañero de la Universidad de Sevilla, Ramón Reiz, en un libro sobre los dueños del periodismo, decía, bueno, una cosa importante para protegernos de esos medios de comunicación es lo que él llama tener en cuenta las 5 P's. Propiedad del medio, la publicidad que financia y alimenta el medio, el público al quien va dirigido, la producción de la noticia, cómo está construida, cómo está producida, y la política o los políticos, no la política en general, habla de la ideología. Esos serían 5 aspectos que hay que tener en cuenta para hacer esa lectura de los medios y luego tomar partido en función de ese análisis. Kanskje vi starter med deg først, siden du vil. Bien, gracias. Yo quería preguntarle, Ángeles. ¿Cómo es tu nombre? Teodoro Muñoz, Teodoro. Bolivia. Según los medios de comunicación principales de España, El Mundo, El País, La Razón, la televisión española, Leopoldo López es un luchador por la libertad, por la democracia y por sus ideas está en la cárcel. Y nos ha mostrado unas fotos, cómo es la violencia con que demuestran la oposición en Venezuela. Y para todos los periódicos esa demostración es por los pacífica que están luchando por la libertad, por la democracia. Pero estos últimos días, hubo el problema de Cataluña, el referéndum que ha llamado el presidente. Pero para el gobierno también el Leopoldo López es un luchador, para Felipe González, Aznar, Rajoy, para todo es un luchador por la libertad. Pero cuando llamaron a Cataluña, el mismo gobierno envió Guardia Civil, Policía Nacional, reprimió a un pueblo que solamente quería depositar su voto. Pueblo que no tenía, que no estaba enmascarado, que no tenían máscaras, pueblo que no tenía palos, que no tenían, estaban sentados y han sido apaleados. La gran diferencia. Pero la prensa, y eso queda la pregunta, ¿cómo cubrió la prensa nacional de España esa situación? Que es reciente, yo creo que nos puede explicar cómo cubrió. Aquí hemos sabido por noticias, referéndums superficiales, alguna prensa. Esa es la pregunta. ¿Cómo cubrió? ¿Qué papel jugó la prensa en esa situación en España? Sergio. Mm.
Først og fremst, jeg synes det er veldig trist at vi er veldig få i den debatten. Jeg synes dette er en essensiell debatte inn i Lagt Norge som organisasjon. Vi er først og fremst som en informasjonorganisasjon, og definerer også som en solidaritetsorganisasjon. Jeg er helt enig. Det problemet er ikke svart og hvit. Det problemet i Latinamerika er helt noe annet. Det er mye mer enorme. Det går på en uverdig situasjon. Det går på undertrykkelse. Det går på hvilken måte vi skal klare å komme fram til en bedre fremtid for latinamerikanske folket. Jeg er helt enig med både Eirik og med Angeles at det er veldig viktig at vi begynner å komme med en konkret språk i forhold til problemstilling. Jeg tror inni sånn lagt som organisasjon av og til vi går rundt emnet, rundt tema, uten å konkludere. Det er veldig viktig som en solidaritetsorganisasjon, vi må være aktive i forhold til problemstilling. Og det er veldig viktig å prioritere. Og så, vi er en liten organisasjon. Vi kan ikke være og ha en luksus å ta